Da det 64 nuggets med dip, og så det tre rødkål her. Det ikke noe ryggår I de nuggets, eller? Nei, det... Jeg må kødde meg, Lars. Ha en fin dag, da. Du kjører fortsatt kingeren, altså? Ja, det bare midlertidig, da. Jeg har søkt restplass på dyrepleien I oss. Fett, da. Fett. Oi, ja. Da får du ha en fin dag videre. Jo, vent. Hei. Hei. Hei, jo. Hils broren din, da. Ja, slakter, da. Slakter! Det sant at han gulvet alle de damene på plantasjen I Skiel? det sant? Jeg aner ikke. Ja, ok. Da må du nesten dra. Chat som om. Gøy, så var det.